Nei, da fortsetter vi med webprogrammering, PHP. Jeg gjorde noe skummelt i forrige uke. Jeg hørte på min egen forelesning. Det var jo helt forferdelig. Men jeg får nå bare fortsette allikevel. Jeg hørte litt skummel ut. Det er bra. Det betyr at dere tar det alvorlig. Og dere som sitter helt forrest her, dere hører vi på opptaket. Så det er bare å holde kjeft eller stille gode spørsmål. Jeg skal ta opp noe av det som var fra kapittel 1. Og så skal jeg si to ting om installasjonen av Eclipse og EasyPHP. Det var jo ikke så mange som var nede i labben. Og så var det en time forsinket, så kanskje noen ga opp. Og det er helt i orden. Når jeg er så sen, det skjønner jeg. Jeg ga dere jo ikke så veldig fyldige instruksjoner. Jeg sa bare hvilke programvare vi skulle ha. Og så vi hvordan det gikk. Og de som var på labben, de fikk det vel til. Til slutt. Men da kan jeg nå i ettertid da, gi noen tips. Og grunnen til at jeg gir tipsa nå, det er at dere vet at det er en times pause til vi skal ned i labben klokka 12. Og det er det mulig å fikse på ting hvis man har lyst til å gjøre ting på nytt, for det går an å installere greiene på nytt. Så EasyPHP. Da kommer dere, ja, så hvis dere gjør et Google-søk, så kommer dere til å rette plassen da. Og dere kan jo lese bla bla bla. Og vi driver med utvikling. Og så ser dere at når dere har kommet dere på dev-serveren, så er det to valgmuligheter her, WC9 og WC11, og det betyr bare hva det er kompilert med. Og da er det sånn at de fleste har mest flaks hvis de bruker WC9-utgaven. Ja? Ja, men det er helt supert. Men veldig mange. Altså hvis man skal, altså her er det flipper coin, ikke sant? Da prøver du 9-en først. Hvis den ikke går, så må du prøve 11. Hvis ingen av de går, da har vi to muligheter til. Det ene er å ta et annet program. Det er jo mange flere valgmuligheter. Eller å google litt. Husk på at dere er ikke de eneste brukerne av det produktet her. Så når dere får en feilmelding, så er dere sikkert ikke de første. Men når dere installerer det her, så ikke installerer det under C, program files og lang stygg sti. Da heller å dra det ut derfra så dere får litt finere steder. Så jeg for eksempel, jeg pleier å ha en mappe som heter utvikling. Og der dytter jeg bare EasyPHP nedi. Da får jeg veldig fine, korte stier. I stedet for de her lange, fæle som ligger under program files med mellomrom i og versjonsnummer og alt det her. Så det går an å ta det, altså dere er jo programmerere. Det går an å trekke ut de verktøyene som dere jobber aller mest med på et eget sted. Og det samme gjør vi med når vi installerer Eclipse. Så havner den her, og da kan det gjerne være sånn at du lager en mappe som har den navnet på den Eclipse-versjonen som du installerte. Selv om det går jo an å oppdatere Eclipse og bla bla bla, men allikevel så vet du i hvert fall hvor du startet. Og så var det Eclipse da. Og da skrev jeg bare Eclipse PDT til dere. Altså PHP Development Tools. Og da kommer dere hit. Og det som er litt dumt her, det er at den ferdigpakka versjonen, den er en litt gammel versjon av Eclipse. Det er ikke noe krise, men i det tilfellet her, og hvis dere hadde googlet install Eclipse PDT i stedet for bare Eclipse PDT, så ville dere fått noen tips om det. Men jeg burde sagt fra, jeg tar selvkritikk. Så hvis vi gjør sånn nå, og bare søker etter Eclipse, så kommer vi til eclipse.org. Og så hvis dere har litt større oppløsning i meg, så ser dere faktisk den nedlastingsknappen hvor det står Download Eclipse. Da får dere den siste utgaven, og det hjelper litt. Og så etterpå, når dere har fått Eclipse på plass, så installerer dere PHP-støtte fra Eclipse. Nå har jeg Eclipse oppe her, og jeg har selvfølgelig installert for lenge siden, men i alle fall veien å gå er på hjelp. Install new software. Og da har du
Ja, jeg har litt mer enn dere har, men dere har i hvert fall Eclipse-prosjektet, og så har dere Updates. De to har dere. Og da kan man søke gjennom alle sammen, og så type filtertekst, P og P. Og så går det her vanligvis litt grann tregt. Men da får dere opp vanligvis ett treff. Sånn dere ser, det tar lang tid. Det kan ta et minutt, og det ser ut som det ikke skjer noe som helst. Det er utrolig irriterende. Men da kommer det i hvert fall opp, og du kan installere det. Og kjenner dere igjen den der? POP Development Tools. Så er det bare å huke av den og install. Og det her er standard måten å gjøre det med Eclipse. Du installerer det fra Eclipse selv. Og jeg kunne spart dere for litt arbeid ved å bare fortelle dere det. Ja, helt åpenbart. Ja. Og du oppdaterer Eclipse fra Eclipse og sånne ting. Så Eclipse lever sitt eget liv. Det er ikke sånn at den er styrt fra andre ting. Men det er litt sånn med det her at så lenge det virker, så trenger dere ikke bruke noen tid på å endre det. Så lenge det støtter den POP-utgaven dere er ute etter, så bare tut og kjør. Og det er litt fint når dere utvikler lokalt, så er ikke sikkerhets... aspektene er så viktige. Det er ikke sånn at dere trenger å oppdatere POP hele tiden. Dere kan slappe av litt og ta det med ro. Er det noen spørsmål til det der? Det er i hvert fall veldig fint at hvis de som ikke gjorde det i forrige uke, faktisk er klar klokka 12 i dag, da får man litt mer utbytte av det her. Nå skal vi egentlig begynne på kapittel 2. Grunnleggende programmering i PHP. Men det var to ting jeg hoppet over sist. Fordi at vi ikke rakk. Jeg trodde forresten at vi lå en uke foran planen, og det gjør vi egentlig, mens oppdaget at siden vi har forelesning på mandager, så treffer vi andre påskedag. Så vi må bare kjøre på, så vi har ikke noen slack på planen. Så vi, ja. Supert at vi ligger foran, for vi er akkurat der vi må være. Så det er to ting. Det ene er hvordan vi slår på POP-modus. Det har dere sett meg gjøre, men det er flere måter å gjøre det på. Det er veldig viktig at dere vet forskjellen. Og det andre er hvordan skriver dere ting til skjerm. Og dere har sett Echo, og dere har sett Print. Og jeg vil nevne Printf i tillegg. Ja. Her ser dere tre måter å gjøre det på. Den første er det som kalles short tags. Og dere ser at der har du utelatt POP. Så du sier bare mindre enn spørsmålstegn for å si at du går i skriptmodus, rett og slett. Du sier ikke hvilket språk det er. Og så avslutter du akkurat samme. Det er short tags. Og så har vi den vanlige måten. Og bare for å si det med en gang, det der er sånn dere skal skrive det. Dere skal skrive det ut. Og jeg skal om et øyeblikk forklare hvorfor. Den tredje måten er helt hinsidig, så det må dere ikke finne på å bruke. Men det funker. Så hvis vi skal teste om det her fungerer, så ja, nå har jeg satt opp så jeg faktisk kan vanligvis kjøre det. Skal vi se om jeg får det til nå da. Hvorfor ikke det? What is wrong? Nå la meg få lov til å kjøre det selv om du ikke liker koden min. Nei, men da får vi gå lange veien da. Kanskje hvis vi tar et kurskode som er riktig. Ja, så sånn ser det ut. Does it work? Det ser jo sånn ut.
Men dere ser noe graps på slutten der. Og så de to andre går helt fint. Og det jeg prøver å illustrere her er rett og slett at short tags. Denne varianten her, den er vanligvis ikke slått på. Derfor ikke friste dere til å bruke det. Dere må gjøre et aktivt valg for å bruke det. Hvis vi går tilbake hit og ser på kildekoden, så ser du jo det jeg snakket om før, at når PHP-kode ikke er kjørt, så ser du den i kildekoden til fila di. Og her, velkommen, stikk på. Grunnen til at jeg nevner det her da, for det er jo bare en måte som er riktig å skrive det på, og det er altså den hvor dere skriver den varianten der. Det er fordi at dere av og til kan arve kode, eller dere kan bli fristet til å bruke short tags. Og hvis dere gjør det, blir fristet til det, så er det garantert at prosjektet ditt ikke vil kjøre når du gir det til noen andre, for de har nemlig satt opp serveren sin uten støtte for short tags. Og så tenker du, ja, men kompisen min kan jo bare konfigurere serveren sin. Ja, hvis kompisen din tilfeldigvis er domeneshop, så tror jeg ikke domeneshop slår på støtte for short tags bare for at du trenger det. Det betyr at hvis du begynner å bruke short tags, så vil du på et eller annet tidspunkt komme og bite deg, som det heter på fint. Og de tre ekstra bokstavene der, med tanke på hvor mange tusen linjer kode dere skal skrive, det tåler dere. Ok? Den siste varianten der, den er for det første mye lengre, og for den andre så bryter den med det vi vanligvis gjør. Det er for at vanligvis så angir vi ikke language, men det må vi gjøre for at PHP skal virke. Ja, ingen grunn til å bruke det. Det er faktisk sånn at vi, jeg nevner det bare for at det står i boka, sånn skal det være. Greit? Det er de to valgmuligheter vi har, og vi skal altså bare bruke full. Supert. Dette går bra. Skal vi prøve å skrive noe til skjerm? Det kan vi gjøre. Output kaller vi bare. Echo. Hei, og så tar vi med en break, bare for å få et linjeskift. Nei, det er supert. Så Echo er den vanligste måten å gjøre det på. Det som er spesielt med Echo er at Echo er ingen funksjon. Dere har programmert, så dere vet omtrent hva en funksjon er. En funksjon er en bolk med kode som tar noe input og som enten skriver noe ut eller gjør et eller annet. Men Echo er ingen funksjon. Det er en del av språket. Det er en deklarasjon i språket, så det betyr at du kan skrive det sånn uten parenteser, og da ser vi det veldig tydelig at det ikke er en funksjon. For hvis det er en funksjon i PHP, så skal du ha parenteser. For å forvirre dere, så går det an å skrive sånn nå. For å si hallo her da, for å variere litt. Ok, det gikk helt fint. Så dere vil se begge deler. Jeg foretrekker linje 1 bare for å gjøre det, altså linje 2 da på skjermen, for å gjøre det helt tydelig at Echo er ingen funksjon. Det er en deklarasjon i PHP. Det er en spesiell ting som de har funnet på, som er noen mellomting. Vi har noe annet som er likadant, som heter include, som vi kommer til senere, som heller ikke er en funksjon, hvor du kan gjøre akkurat det samme, bruke parenteser eller la være å bruke parenteser. Og så har dere sett i boka at vi kan printe ut ting. Og resultatet blir jo det samme der også. Og så skal jeg ta den ene tingen som ikke står i boka, men som jeg synes det er greit at dere blir klar over med en gang. Og det er printf. Og nå kommer vi inn på det som dere skal lære i dag, nemlig variabler. Og det er jo veldig enkelt hvis dere har programmert noe som helst før. Så vi skal ta en variabel som heter navn, hvis jeg klarer å skrive
Og da tar jeg mitt eget. Så hvis jeg skal gjøre det her, jeg kan godt gjøre det med print først, ja. Greit. Nå kommer dere til å se noe annet som dere skal lære litt senere. Den punktummen der, som dere ser, den slår sammen tekststrenger. Så her er det tre tekststrenger. Den ene som sier hallo, komma. Og så slår du sammen navn, og så slår du sammen med break. Akkurat det er ikke så viktig, men det her er en måte å skrive det på. Ta en stor H der også. Skal ha et utropstegn til slutt, kanskje. Ja. Ja da, det gjør de. Fordi at det der er en tekstsammenslåing. Du skal legge sammen tall, så bruker du pluss. Nei, vi kommer til det, men det er fortsett. Bra spørsmål. Kjempebra. Så det her er en måte å gjøre det på. En annen måte å gjøre det her på. Når jeg sier print her nå, så kunne dere like gjerne brukt echo. Ikke sant? Men grunnen til at jeg bruker print er at jeg etter hvert skal introdusere en F. En annen måte å gjøre det her på, det er å gjøre sånn. Og nå er vi virkelig inne på kapittel 2, faktisk. Resultatet er det samme. Her ser dere en ekstremt viktig forskjell. Egentlig burde vi stoppa nå og fått skjermen til å blinke. Forskjellen mellom fnuttene, altså single quotes, og hermetegn, double quotes. En tekststreng som er satt mellom fnutter, blir ikke tolka. Altså, den vil bare oppføre seg akkurat sånn som den er. Deremot, hvis du bruker hermetegn eller double quotes, så vil variabler inni den strengen bli bytta ut. Så her står det navn, og den blir bytta ut med hans. Så bare for å gjøre det der helt tydelig. Og samme hvor banalt det her er, så er det en sentral del av språket. Akkurat sånn som det er sentralt i Bash, hvis noen husker det, så har vi den samme problemstillingen der. Når blir en variabel ekspandert og byttet ut, og når blir den bare gjentatt sånn som den ser ut? Så da ser dere at når jeg brukte, når jeg brukte single quotes på slutten der, så ble ikke navn byttet ut. Det er ikke vanskelig i det hele tatt, men jeg må bare ta det litt med ro nå, sånn, så vi ikke gjør det jeg feiler med. Ok, og så kommer da den der F-en som jeg er interessert i. Du kan tenke deg nå at på et eller annet tidspunkt så skulle du hatt masse sånne variabler inni her. Sånn som det faktisk ble ganske uoversiktlig. La oss tenke at du skulle ha et fornavn, etternavn og adresse. Så det ble tre variabler som du skulle dytte inn i en sånn tekststreng, og den ble veldig lang. Da er det et triks som ikke boka prater om før senere sannsynligvis, men jeg synes det er greit å vise det nå. Ja. Da bruker du printf. Bruk printf bare når du trenger det, altså det er en litt tregere funksjon, men den har den fordelen at alle steder hvor du skal sette inn en variabel, så kan du si fra hvordan den skal formateres. Da trenger vi ikke double quotes heller. Sånn, og så vi skal forklare det her med et øyeblikk. Ja. Det gikk. Supert. Så er det en liten forskjell på hvordan Eclipse velger å vise det. Print er også en sånn mellomting som echo, men printf er en vanlig funksjon. Og det er poenget at hvis du drar ut variabelen og bytter den ut med hvordan den skal formateres, så får du en veldig kort streng her, i stedet for at du må dytte inn variabelnavnet, og så etterpå så forteller du hvilke variabler som skal dyttes inn der. Hvis vi ikke vet om vi skal si utropstegn eller hva vi skal,
ser at vi kan dytte inn så mange sånne vi vil, som tar veldig lite plass. Det kan bli kryptisk, og jeg sier ikke at jeg alltid blir klarere å lese det her, men ofte så blir det det. Fordi at du kan dra ut alle de variablene her borte, mens tekstrengen er lett å lese, så du vet hva du skal produsere. I tillegg så kan du med de her formateringsgreiene, så kan du fortelle at det her er faktisk en tekstreng, skal representeres som en tekst. Eller hvis det er et tall, så kan du si at den skal skrives ut med to siffer etter komma og så videre. Så det må dere slå opp i manualen til printf. Men det her er veldig effektivt for å unngå veldig lange konstruksjoner av den typen der. Det kan fort bli stygt. Så av og til må dere tenke på om det er vurdere å bruke printf. En siste ting som gjør at det der er viktig, det er hvis dere skal skrive et program som skal oversettes. Veldig mange av dere setter det ned og lager noe, så blir det kanskje bra nok til at noen andre har lyst til å bruke det. Og så har dere kanskje skrevet det på norsk, eller kanskje skrevet det på engelsk. De variantene her er umulig å oversette. Det er bare denne varianten her som kan oversettes. Og da er det faktisk vanligvis så enkelt som å skrive sånn foran. Hvis du da har installert GetText, så vil den prøve å hente en oversettelse, og du kan generere filer som lar folk oversette programmet ditt, og så videre. Nå skal jeg stoppe, så jeg ikke går lenge med printf, men det har sine fordeler av og til. Men det er litt treigere, og noen ganger så blir det mer kryptisk. Men som sagt, skal du oversette, så er det der eneste måten å gjøre det på. Så kan dere med en gang bare huske at det er en funksjon som heter sprintf, som gir deg en tekststreng. I stedet for at den skriver til skjerm, så vil den skrive til en variabel. Så da vil du sagt for eksempel sånn at tekst er lik sprintf. Nok om det. Spørsmål? Jeg så ikke helt det underste. Du hadde to parentes helt i starten her. Det ser ut som det er to underskår. Var det det du skrev? Ja, men det er veldig uviktig. Poenget er bare at det er sånn du gjør det hvis du oversetter. Vi skal ikke bry oss om det ved kurset her. Og hvis du skal bruke det, så må du lese det opp på det som heter GetText. Ja. Så vi skal ikke bruke noe tid på det nå. Det der er verktøyene dere skal bruke. GetText heter det. Det støtter alle slags programmeringsspråk. Det er utviklet for C, men det støtter også P og P. Og det er altså den fordelen at du kan bruke det verktøyet for å trekke ut de tekstene som skal oversettes. Og så når du har oversatt de, så vil systemet automatisk bytte de ut. Gitt at du har noen besvergelser, alle den typen der. I noen tilfeller så er det da, hvis du har brutt et bibliotek, så står det i stedet for to underscore, så står det bare T, ikke sant? Som er litt lettere å skjønne. T for translate. Men historisk sett så har det vært de to underscorene. Poenget mitt er bare at skal man oversette, så er printf veien å gå. Nok om det. Andre spørsmål? Nei. Passe tida, så vi får en passelig pause. Kapittel 2 har i grunn ikke så veldig mye i seg. Den handler rett og slett om hvordan vi behandler variabler. Og det viktigste dere skal huske, typesvak, eller til og med typeløs. Oi, los da. Tydeligvis, så tålte den ikke ø, den her skjermskriveren min. POP har ikke det konseptet om at du kan deklarere en variabel til å ha en type. Så du kan ikke si fra til en variabel at den skal være et heltall, eller at den skal være en tekststreng.
Den vil rett og slett drive og bytte type etter hvert hvordan du bruker den. Og det gjør at det er utrolig lett for oss å skrive kode. Ingen deklarasjon. Og så betyr det at det er ganske lett for oss å gjøre feil. Dere tror at noe er en tekststreng og behandler det som en tekststreng, men så har allerede POP internt forandret det til å være et heltall fordi at du skrev faktisk 11. Så fant den det for godt å bytte det om til å være et heltall. Så det der må dere... Ok, hvis dere får rare resultat av det, så kan dere tenke at det er noe med typingen her som er problemet. Det er egentlig det viktigste det må vi vite fra det kapitlet her. At ja, du kan ikke kontrollere typen. Du har riktig nok to ting du kan bruke. Get type. Den funksjonen har jeg aldri brukt. Men jeg ser jo da at den er nyttig. Den forteller deg. Du kan dykke inn en variabel navn inn til den og få vite hva slags type tror POP, mener POP at det er nå. At det er en tekststreng eller noe. Et alternativ til den er var-dump, som gjør det samme, men den gir deg også informasjon om verdien til den variabelen. Og så, hvis du virkelig skal begynne å styre, så kan du faktisk overstyre, altså du kan si fra at den her nå skal være en streng, eller en heltall, eller hva noe det er. Vanligvis så bruker man ikke set-type, vanligvis så bruker man casting, sånn som dere kanskje har sett i andre språk. Ja. Så du kan kaste den teksten der til en heltall og bruke sånne besvergelser. Det her er et grunnleggende kurs i POP, så det er ikke kjempeviktig for oss å vite hvordan vi kaster frem og tilbake og så videre. Men dere skal altså vite at POP er typeløst, eller typesvagt da, for det har typer, men vi deklarerer det ikke. Ok? Så for å stå på eksamen for eksempel, så må vi kunne det. Hvis ikke du husker det, så er det strøket allerede. Det blir første spørsmålet. Jeg gidder ikke spørre hva POP står for, men jeg vil gjerne vite at dere skal skjønne det, ikke sant? For det er det mest sentrale med språket. Det som gir oss mest problemer. Greit. Det andre vi skal gjøre i dag, det er å tilordne ting til variabler. Variabler er jo de her, boka snakker om bokser da. Kall det hva dere vil, identifikatorene som vi tilordner verdier til, sånn som programmet vårt husker ting. Dette har jeg faktisk klart å lære guttungen min på 9 år. Jo, han skjønte det her at ja, de her variablene er sånn som vi husker, i stedet for at dataprogrammet har en hjerne, så har det variabler som husker ting for oss, sånn at vi kan jobbe videre med det, og legge de sammen, eller hva vi skal. Så vi skal se på tilordning, og da blir det jo sånn at vanligvis er tilordningen rett frem, og så er det noen ting som det er lett å gjøre feil med, og så vil jeg prate litt om det. Men vi kan i prinsippet gjøre det her på 10 minutter, men det vet jeg at jeg ikke klarer, for jeg står jo her og babler. Det viktigste når det gjelder variabelen er å huske det her dollartegnet, som sier at det er en variabel. Og i POP så er det jo sånn at du må bruke den både når du tilordner, hvis vi kan lage et lite mellomrom her. Så her har vi en tilordning, klassisk tilordning, hvor du på venstre siden har variabelen med dollartegn foran, og på høyre siden så har du det den skal settes til. Og det er sånn vi gjør det, helt likt andre språk. Og når vi bruker den, for eksempel med echo, så må vi også bruke dollartegnet. Og da er det jo fort gjort å glemme det i begynnelsen, men etter hvert så glemmer dere ikke det. Så boka gjør et lite nummer ut av at vi ikke må glemme det, og de har til og med, hvis dere har sett, i kapittel 2 her, så har vi... Glemme dollar, så har de et eksempel hvor de viser hvor gærent det går da. Nå får jeg vel fortsatt ikke lov til å kjøre den der av en eller annen grunn. Si fra hvis dere ser hva som er gærent her. Knappen virker. Så her er det
Hvis du glemmer dollartegn, ikke sant, så blir det bare behandlet som en tekststreng. Det her er så åpenbart, det er nesten litt flaut å si det, men sånn er det nå. Så den første varianten da er dollartegnet borte, og den andre så er dollartegnet der. Og that's it. Og det som er fint da, det er at det kommer jo ingen feilmelding hvis du glemmer det. Det blir bare behandlet som en tekststreng. Hvis du hadde gjort det med printf, så går det egentlig ikke an å glemme det. For da hyler den, for da er det syntaksfeil, hvis du ikke har den der. Så bare for å... Jo, jeg kan vise det, hvorfor ikke? Hvis du hadde gjort noe sånt som det... Ja, det virker vel det jo faktisk. Ja, ja, det gjør det, for at du glemte den der også, ja. Jeg glemte det. Du kan glemme den der også. Det går helt supert. Du kan glemme den hvor som helst. Så da tar vi det bare bort. Ja. Det er ingen som glemmer det der, etter at de har... Det er jo feilmelding hvis du ikke vet. Ja, hvis du husker å putte inn... ja da, hvis du husker, men hvis du glemmer det helt, så glemmer du det helt, og da hjelper det ikke uansett. Men hvis du putter inn den der format specifieren, altså dollartegn, nei, prosenttegn S, så vil du også få en feilmelding, men... Hvis du er så bærtur at du glemmer det, så på en måte da hjelper det ikke med printf, og det er heller ikke sånn vi bruker printf for å unngå denne typen feil. Så jeg tenkte litt for kort. Ja. Jeg tror egentlig vi har sett nok eksempler på bruk av variabler når vi holdt på med denne output her, hvor vi hadde det navnet mitt. Og det er sånn du bruker det, og vi har også sett hvordan vi slår sammen tekster her. Så vi kan gå rett videre til tilordning. Vi kan ta litt om tekststrenger, og så tar vi en pause. Jeg skal kjøre dette eksempelet. Ja, skal jeg det? Gjøre det nå? Kanskje vi skal ta den? Ingen god... Vi kan jo se på den der. Inni en sånn her tekstvariabel så kan vi putte en del ting for å få koden vår til å se fin ut. Så her har vi linjeskift. Vi må nesten ta det litt mindre, for da... Det linjeskiftet her da, som vi har lagt inn her, det er jo et linjeskift i kildekoden. Mens et linjeskift med break er et linjeskift i HTML. Hvis vi sammenligner det. Ikke sant? Så det første linjeskiftet her, det er litt for stor skrift. Her er det et linjeskift i HTML-koden vår, som vi så i sted. Mens etter det linjeskiftet der, så står det en break.
hvis dere sammenligner her. Og her har vi en, her har vi en tab, altså 8 spacer. Og de vet dere at de dukker jo heller ikke opp i HTML, eller vet dere det egentlig? Nei, det vet kanskje ikke det. HTML har den egenskapen at den kollapser whitespace. Så om du har ett mellomrom, eller om du har 377 mellomrom, 14 tabs og et sideskift, holdt jeg på å si, så vil det vises som ett mellomrom. Men de her tingene kan vi bruke til å få HTML-koden vår til å se fin ut. Og det er litt mer interessant enn det her sære eksempelet her. Men det går i hvert fall an å se på det. Så jeg skal bare lage et eksempel hvor vi ser formateringen, og så skal vi ta pause. Jippie. Så kommer det et head. Og så avslutter vi et head. Og så vet dere at det kommer en body. Dere som har skrevet litt HTML vet jo alt det her. Og så avslutter vi bodyen. Vi tar den med bort i Chrome igjen, for bare å se på kildekoden. Sånn ser kildekoden ut akkurat nå. Så ser dere et par ting. Det ene er at alt er på en linje. Og det er den første tingen som vi kanskje ikke liker. For at hvorfor snakker vi om det her? Jo, det er fordi at når dere har skrevet masse fin PHP-kode, så kjører dere den, så viser det seg at nettleseren, den viser det jo ikke så fint og vakkert som dere ønsket. Og da er det fordi at det er noe feil i HTML-koden dere har generert. Eller så er det en feil i Internet Explorer. En av de to feilene kan det være. Så derfor så kan vi gjøre koden vår litt lekkere. Og da, nå kommer altså de vanlige bruk av spesialtegner. Bla, bla, bla. Der var vi. Og nå skal vi lære noe annet også. Så det der er et linjeskift. Det går an å skrive linjeskift på andre måter også, men det der er den beste måten å gjøre det på i webverdenen. Så for en new line. Men det funket jo ikke så veldig bra. Det kom inn en new line tegn, altså det kom bare rett og slett inn der. Det er kanskje noen av dere som allerede har sett feilen, eller? Det er de her fnuttene mine, som vi, når vi bruker de, så blir ikke koden tolka, altså tekststrengen blir ikke tolka. Så da må vi gjøre sånn, ikke sant? Da må vi faktisk gjøre det nedover hele veien her. Og det skal jeg gjøre. Jeg skal ikke gi meg helt før jeg har fått det her til å se kjempevakkert ut. Hvis jeg fikk vi med en manglet en sånn en, kanskje? Ja, nå begynner det å se bedre ut. Nå klarer vi å lese hva det er, men vi kan jo gjøre bedre enn det her, kan vi ikke det? Og så ser vi at vi mangler en avsluttende HTML-tag, og vi må jo ha riktig kode her. Vi kan ikke gi oss... Vi må jo ha innrykk, ikke sant? Det går ikke an å lese kode som ikke er indentert. Tab. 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 Og så kunne vi inn i... Ja, vi holder ikke på akkurat sånn som det her når vi skriver PHP-kode. Da bruker vi gjerne noen HTML-filer hvor vi bare setter inn det lille vi skal ha. Vi bruker maler og sånne ting, men det her er i hvert fall måten vi gjør det til å begynne med. Og jeg anbefaler dere faktisk å ta dere tida til å gjøre det sånn. Title. Jeg orker ikke ha... Jeg tar alt det på en linje, ja. Test.
Hvordan ble det der da? Ja, det ble noe rart der da. Det eksempelet mitt er jo fantastisk. Det var mye bedre enn jeg håpte for. For jeg gikk det jo gærent til og med. Det er den. Kjempebra. Jeg fikk innrykk på head. Og så fikk jeg innrykk på title. Det der var vel ikke helt det vi ønsket. Men det var veldig flott. Og det som skjer er selvfølgelig at nå har vi... Dette er ulempen med å bruke hermetegn. Da blir det faktisk tolka. Og her står det jo faktisk en slash og en T. Som blir byttet ut med en tab. Det bryr seg ikke om at det kommer item etter. Den bare bytter ut. Så da lærer vi en ting til. At for å escape den, så kan vi gjøre sånn. Og nå skal det jo helst virke da, ikke sant? Nå er det jeg... Yes! Ok, det var et kjempebra eksempel. Mye bedre enn boka. Veldig flott. Så det avslutter vi med. Så vi... Det er helt supert å bruke de hermetegnene. Da blir teksten tolka, men det kan altså bite oss. For at vi plutselig skriver noe som faktisk blir ekspandert. For eksempel. Så hva er poenget her? Jo, hver gang vi bruker en backslash, altså ikke forward slashen som dere er vant til, men den her bakover, og det er hermetegn på rundt teksten din, så blir det spesialtegn. Den blir tolka som det. Så det som kommer rett etter, blir prøvd og identifisert som et eller annet. Så hvis du ikke skal ha den rollen, så må du ha to stykk. Det betyr også at hvis du hadde lyst til å ha et hermetegn inni tekststrengen der, så må du sette en skråstrekk foran. Ikke sant? Da fikk du det hermetegnet inne der. Hvis du ikke setter den skråstreken foran, så får du selvfølgelig syntaksfeil. Ja. Vi tar pause til kvart over. Det er 13 minutter.